Vi vil alle ha fleksibilitet, vi vil ha et organisert arbeidsliv, og vi vil ha opp organisasjonsgraden. Men bemanningsbyråene kan være med oss å sikre denne fleksibiliteten. Dere mener at andre bedrifter kan overta jobben. Det er jo i et marked, så faller de samme i det samme markedet, og der er jo folk som... Når en bedrift får mer aktivitet, så følger ofte de andre etter, og det kan skape mangel på kompetent arbeidskraft, og i Oslo. Hvordan vil du løse den utfordringen? Moxnes? Eller hvordan skal bedriftene? President, arbeiderne forsvinner ikke, selv om bemanningsbyråene forbys. Trenger vi bygningsarbeidere til å bygge Oslo og bygge landet, så er det behov for dem, uansett om vi har eller ikke har bemanningsbyråer. Fra 1950 til år 2000 var det ikke tillatt med utleie av arbeidskraft i kommersiell regi. Hvordan løste man det? Jo, ved at man leide fagfolk mellom de store produksjonsbedriftene hvis det var topper som skulle ta, så man sikret da at man leide inn folk fra bedriften med tariffavtale, som har lærlinger, som satser på produktivitet og kompetanse for de ansatte. Jeg lurer på om Høyre har fått med seg hvor mange lærlinger det egentlig finnes, ja, i bemanningsbyråene. Tallet på det er, etter hva jeg vet, 1 minus 1. Og det er jo ikke rart, for det er jo ikke noen kompetanseutvikling i et bemanningsbyrå. Det er jo 5-dagers kontrakter, så det undergraver muligheten for lærlinger, for yrkesfagenes fremtid og for det seriøse arbeidslivet.